Takk for invitasjonen. Jeg hører til, som du nevnte, hvordan var det? Sånn, på genombiologigruppa hos Rolf Skottheim. Vi er en blanding av biologer, informatikere og klinisk personell. I dag tenkte jeg å fortsette historien om prostata, men mer genomikk. Og jeg har delt de neste minuttene inn i enkelt to deler. Hva er kjent, og hva kan vi bidra med? Så jeg håper jeg kan svare på noen av spørsmålene du reiste i forrige foredrag. Som sagt tidligere i dag, ved hjelp av sekvensering, så kan vi få en fullstendig oversikt over likheter og ulikheter mellom krefttyper. Og her ser dere antall mutasjoner per tumor fordelt på ulike krefttyper. Noen krefttyper har veldig mange, som lunge og MSI i kolorektal, mens periatriske kancere har veldig få. Og prostata ligger her, i den nedre delen, med ganske få mutasjoner per tumor. En annen ting som skiller prostata fra mange andre krefttyper, er at det er veldig få gener som er hyppig mutert. Sånn som i tykktarmskreft, så har vel over 80% av tumorene en APC-mutasjon, mens den hyppigst muterte genet i prostata er SPOP med rundt 10%. Dere ser her at alle de andre genene på denne listen fra dette studiet ligger godt under 10%. Og den lave frekvensen gjør da at denne lista med hyppig muterte gener, den er veldig variabel fra studie til studie. Oi, det var en gammel variant. Sorry. Ja. Da bare... Hæ? Nei, men det er feil versjon av fila, tror jeg. Nei, jeg tror det går, vi fikser det. Ja, beklager det. Det finnes jo også andre genetiske endringer, og da for eksempel fusjonsgener som du nevnte i sted. Og de første fusjonsgenene i prostatakreft ble publisert i 2005, og den vanligste har vist seg å være denne TMPRSS2-ERG, som finnes da i godt over halvparten av tumorprøvene. Men siden 2005 så har det også da kommet en hel rekke andre fusjonsgener som har blitt identifisert. Og felles for de aller fleste er at de har en androgenregulert gen i denne enden, og en ETS-faktor i denne, som er en transkripsjonsfaktor som vanligvis ikke er uttrykt i prostata. Så man får et høyt uttrykk av disse genene. Det er gjort mange studier for å prøve å finne den prognostiske verdien av disse fusjonsgenene, og spesielt av denne. Men veldig lite, man kan ikke konkludere noe. Noen sier at det er assosiert med aggressiv kreft, andre med ikke-aggressiv kreft. Men ved å kombinere da dette med mutasjoner og fusjonsgener, så publiserte vi et paper fra TCGA i fjor, hvor de mener at de kan lage da molekylære subgrupper av prostatatumorer basert på fusjonsgener og mutasjoner. Så 75% av alle tumorene kan de kategorisere i en av 7 sånne grupper. Ulempen med denne studien er at de har veldig lite kliniske data, så de kan ikke relatere disse gruppene til for eksempel overlevelse. En annen ting som også ble nevnt i sted, er jo at prostatakancer ofte er multifokal. Altså du har flere tumorer i samme prostata. Men alle disse studiene som jeg har nevnt nå, de er gjort på én tumor per prostata. Og du får ikke med den store heterogeniteten. Og da kommer jeg inn på hva vi kan bidra med. For noen år siden så initierte
Ragnhild og Karol Akskrona og Katrine Li en prostatabiobank med ferskfrosset prostatavev. Og her har det blitt inkludert 571 pasienter som har blitt prostatektomert ved OUS i denne tidsperioden. Og det unike med denne biobanken er måten den er samlet inn på. Så for hver pasient, hver prostata, så er det tatt mellom 3 og 7 prøver per prostata. Og det er tatt på den måten at man kan gå tilbake og finne ut hvor i prostata hver prøve stammer fra, og da finne ut i hvilke naturmorene de ulike prøvene er fra i samme prostata. I tillegg så samler vi nå inn blodprøver fra disse pasientene når de kommer på kontroll ved OUS, og vi har veldig gode kliniske data. Så jeg tenkte jeg skulle fortelle dere veldig kort om de første prosjektene på denne biobanken. Og det første vi har gjort er exomsekvensering av et utvalg av disse multifokale prostatakanserne. Vi valgte ut 43 pasienter som alle har 2-3 tumorer per prostata. Og ved finansiering av NCGC så har vi gjort exomsekvensering da, av totalt 159 prøver. Flere tumorer og en normal fra alle pasientene. Og for disse pasientene har vi også alle PSA-verdier fra operasjonen frem til i dag, og vi har en oversikt over om de har fått stråle- eller hormonbehandling, og vi har også blodprøver fra noen av dem. Så vi har et godt utgangspunkt. Det vi ser veldig kort er at vi finner igjen en del av disse kjente eller mutasjonene som går igjen i flere studier, sånn som SPOP som jeg nevnte i sted. Men vi finner også, som forventet, mange andre spennende gener, for variasjonen er også her stor. I tillegg så tenkte jeg skulle vise dere noe som jeg synes er veldig spennende. Hvis vi tenker oss at dette er prostata, den har 2 tumorer, de er grønne her, og vi har 3 prøver. Vi har gjort det sånn så vi kan sammenligne mellom tumorer og innad i samme tumor, og se på heterogeniteten. Og da ser vi at disse pasientene de havner på en måte i 2 grupper. Hvis vi ser på antall mutasjoner finnet i de ulike prøvene, så er det noen som har noen unike og noen felles, som man kan tenke seg da tyder på et felles opphav. Men noen ser også sånn ut, hvor da denne tumoren ikke har noen mutasjoner til felles med denne tumoren. Og hvis du da tenker deg litt frem i tid med målrettet behandling, og du har biopsier eller lignende fra denne, og en medisin mot mutasjoner du finner her, så vil du ikke gjøre noen ting med denne tumoren her. Og det vi håper å gi et svar på er i hvor stor grad pasienter havner i denne eller denne gruppen, og i hvor stor grad man da må ta hensyn til denne multifokaliteten. I tillegg så har vi satt i gang en storskala deteksjon av fusjonsgener fra disse prøvene, hvor vi kombinerer en RT-PCR-basert metode med high-throughput sekvensering, og håper da å kunne identifisere hvilke fusjonsgener som finnes i ulike tumorer i samme prostata, noe som ikke er vist tidligere. Dette er selvfølgelig et stort samarbeidsprosjekt, og vi er helt avhengig av godt klinisk samarbeid her med Karol Akskrona. Ulrikke Akskrona har tatt over mye av patologijobben. Exomsekvenseringen ble finansiert av NCGC, og alt arbeidet ble gjort på Avdeling for molekylær onkologi hos Ragnhild Lothe, og da mer spesifikt på genombiologigruppa, ledet av Rolf Skottheim, og med en bioinformatiker, Sensao, og en studiesykepleier, Åse Malte. Takk for meg.